Hei, hei. Da var vi på dag nummer 2. I går så fikk jeg fullfarttur fra Bergen opp til Florø. Der var jo bare mørkt og trist og fæle vær. Så losset jeg I dag morges og fikk last til Kristiansund. Et breikåli som hastet litt. Så da vi på vei oppover der nå. Følgebil foran og snøvær og 0 grader. Helt fint. Så da det opp til Kristiansund I kveld. Og så får vi se hva de finner på. Satser på å komme meg hjem I fornuftig tid til jul. Så jeg har et ærend som jeg håper jeg får gjort på fredag. Rett og slett. Jeg har en ting jeg må se på, ser du. Det